Er ikke vi som har data i dag, da? De? 5. klasse. Er det vi som har data i dag? Svein? Svein, var det vi som har data i dag? Hei, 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 hei! Legg ned det, det blir så mye styr av det. Legg det i sekken din. Vent litt, da. Jeg filmer ingen som ikke vil. Lena? Jeg er her så Lena. Jeg er her. Få se på Lena meg. Bare meg. Jeg har ikke laget noe film av bare deg. Ja.